Det er bil på... Hvor? Ekeberg. Hvor? Ekebergsetet. Ekebergsrengen. Hvor den? Det den sku... Ja, der ja! Jeg skal filme. Slå av musikken litt, se. Banken? Ja. Nei! Ikke kjør! Nei! Batteribackupen min. Da er vi på vei! Oi, hva er det sånn? Du fikk sånn... Men hvorfor lukter? Hvorfor lukter? Hva er det med bilen her? Det lukter, altså! Hva lukter? Vi kommer til dø. Da har Torbjørn hentet meg, og vi sitter nå i bilen. Si hei. Hei. Fredrik og Torbjørn på plass, og vi skal nå hente Jimmy. Da har vi kommet fram. Hei. Hei. Wow. Det ble mørkt da. Skikkelig mørkt her. Er det fotposer på meg? Du har jo fotposer, ikke jeg. Har du fotposer, Hans? Gamasjer. Gamasjer, er det det? Da har vi fått lempa ting ut av bilen. Jimmy og Hans og Fredrik har forsvunnet. Og jeg og Torbjørn, vi står igjen. Forsøk å finne veien alene. Flyttet til Kroppstelva. Trassig alt han her, da. Men hva, hva er det du tilbereder nå, Vidar? Jeg vet ikke. Vi skal lage en god, sånn ordentlig gryterett med ytterfilet, champignon og matfløte, som vi blander sammen med chop suey, som... Blir en slags merkelig orientalsk... Orientalsk? Orientalsk? Orientalsk, tror jeg. Orientalsk, er det? Oriental? Ja, oriental. Oriental. Spesielt det når vi i Thaifjord, nemlig Drammen, så det veldig koselig. Dette noe du lærte av Thai-jenten i Drammen, ikke sant? Du, det har jeg faktisk ikke lært av noen, jeg vet ikke. Jeg vet faktisk ikke hva jeg gjør. Skjenk den kniven der, da. Halla, brosjen, jeg skal si deg noe. Nei, gutta, hvor jeg skal sette opp feltsenga med nå. Det var misunnelig. Jeg har den da, for. Nå det veldig diskusjoner om hvor folk skal sove. Det litt krise. Vi vil rigge litt plass, og... Nå driver jeg for å rigge litt plass hvor vi skal sove, og legger ut liggeunderlag. Har du fortalt dem at jeg har med felsing? Det har de har fått med seg det, ja. Ok. Hallo! Han krepper den senga di. Jesus fucking Christ! Nå har vi 5 overkåte menn i et telt. Vi skal runke alle sammen. En har tatt på seg finlandshette. I'll be back. Kvelden kommer til en ende. Hello from the other side. Nå skal vi legge oss. Skal vi si noen siste ord for dagen? Hold kjeft og sov. Noe mer hyggelig nå, da. Ok, da. Hold kjeft og sov! Det vi avslutter med, det vi kan avslutte med, ja, jeg er glad i deg. Nei, dette blir koselig. Nei, men da sier vi god natta, da. Ja, natta. Natta. God morgen. Natta. Ses i morgen.